Dagen og velkommen til denne hangouten der jeg har med meg Torgeir Knag Fylkesnes. Vi skal diskutere norsk politikk. Kom gjerne med dine spørsmål underveis på eventsiden eller på den Q&A-en som på, i hvert fall hos meg, så det på høyre siden av skjermen. Du kan også prøve å komme med innspill eventuelt på Twitter, @PaulSkogholt. Facebook. Jeg skal prøve å følge med på alt mulig av de her, men jeg garanterer ikke at jeg får med meg absolutt alt. Det enkleste eventsiden. Og så det også sånn at vi har lyst til, hvis noen av dere som ser på har lyst til, så har lyst til å prøve å invitere folk inn i selve hangouten, der du kan live i land med oss komme dine spørsmål eller dine kommentarer. Hvis du har lyst til det, gi et hint på eventsiden i en annen sammenheng, så skal jeg prøve å få deg inn. Det blir første gangen vi prøver det, så jeg garanterer ikke at alt teknisk fungerer helt perfekt. Vi har annonsert at vi skal snakke om norsk politikk etter valget. Det, altså, man kunne ha startet flere plasser der. Man kunne ha startet med juleribbe og juletapas på Stortinget, men betydelig viktigere er jo det som skjer med asylungene i landet vårt. Hvem er det vi skal være sint på nå, når UNE anker dommen i tingretten? Er det UNE? Er det denne regjeringen? Er det den forrige regjeringen? Torgeir, fortell oss hvordan ting henger sammen. Ja, nei, jeg har jo vært sur de siste dagene, spesielt sur på UNE. De som de fleste som ser på her vet, så har Hjalda-saken, Hjalda vant nok en gang i tingretten, og så viser seg at UNE anker nok en gang. Og i teorien så kan de holde på med dette til det uendelige. Og jeg mener at nå har saken gått i så mange år, det har vært en kjempepåkjenning for foreldrene. Og nå hadde UNE muligheten til å rett og slett bare si ok, greit, nå er det så mange barnefaglige ting som tilsier at vi avslutter denne ankeprosessen mot Hjalda, at vi nå lar saken ligge. Men så gjorde de ikke det. De var mer opptatt av jussen, for de mente det var noe galt i jussen. Så de siste to dagene har vært kjempesur på UNE. Men jeg tror vi skal fortsatt være generelt sur på flertallet på Stortinget, altså Arbeiderpartiet, Høyre, Fremskrittspartiet, som har fortsatt lyst til å ha en asylpolitikk der barnas hensyn til barn ikke veier spesielt tungt. Og vi må fortsatt jobbe godt sammen med KrF og Venstre, som nå har nøkkelrollen, med å legge press på regjeringen, sånn at vi kan få puffet saken enda litt videre. Så jeg tenker det er to ting. Vi skal være steiner mot UNE, som viser nok en gang sin umenneskelighet, og så skal vi jo gå løs på rota til problemet, og det er jo det store flertallet i norsk politikk som vil fortsatt ha en innvandring av asylpolitikk. Så, men det er jo et godt spørsmål. Hvem er du sur på da, Polyrus? Jeg må innrømme at jeg er sur på omtrent alle. Jeg er jo ganske fortvilt over at ikke den barn på flukt stortingsmeldingen som vi fikk til mens vi satt i regjering, har ført til at det blir noe endring for de her asylene. Om det er dårlig politisk handverk, eller det er det at UNE ikke følge på en måte de politiske retningslinjene, synes jeg sånn, fra utsiden at det er vanskelig å være veldig klar på. Men det som er helt sikkert er at den forrige regjeringen som flertall med Arbeiderpartiet, den andre regjeringen har ikke hatt ønske om å gjøre noe, og UNE-direktøren har helt åpenbart mulighet og fullmakt til å kunne la være å anke en sånn sak, for det var en ekstremt tydelig dom ifra tingretten. Så jeg tillater meg faktisk å være sur på absolutt alle i det jeg saker her. Men det er jo ikke så farlig hvem vi er sur på. Spørsmålet er det noe vi kan gjøre nå for å bidra til at saken får sin løsning, eller må det bare gå utallige rettsrunder? Så jeg var i debatt i dag i Dagsnytt 18, og det var en interessant runde, fordi at jeg møtte Høyre, og Høyre foreslo at vi skal legge ned UNE og heller erstatte det med en særdomstol. For det styrker rettssikkerheten og tilliten til beslutningene man har gjort i Sverige med gode erfaringer. Og så unnlot jeg i debatten med Høyre å nevne at i regjeringsplattformen, eller i samarbeidsavtalen som Høyre og FRP har med Venstre og KrF, så står det at man skal vurdere å flytte oppgaver
fra UNE over i domstolen. Så jeg lot den bare egentlig henge i lufta. Så jeg tror det er, jeg vet at det er folk i både Venstre og KrF som reagerte på den avvisningen som Høyre utviste på Dagsnytt 18. Og jeg tror hvis vi klarer å skape den type som dynamikk i saken som gjør at man får en litt mer offentlig diskusjon om asylpolitikken, at ikke dette er bare noe som forsvinner inn i forhandlingen mellom regjeringspartiene og sentrum, da tror jeg dette kan bli action på. For mitt inntrykk fra når jeg snakker med folk, det er at folk synes det er helt vanvittig den måten asylbarna blir behandlet på. Og jeg tror de som ønsker å ha det fortsatt sånn som det er i dag, de tar gjerne og baker dette her bort og avpolitiserer feltet mest mulig. Mens vi som ønsker å få til en endring, vi vil jo rett og slett få frem enkeltsakene, vi ønsker å få frem politikken. For jeg er helt overbevist om at folk er enige med oss i det her. Ja, jeg tror heller ikke det kan være noe stor tvil om at når du på en måte ser at unger som har bodd her 11-12 år i landet, som er, altså som vi alle, som er tromsøværing, altså hvorfor vi da skal bruke på en måte det byråkratiske maktapparatet for å få kastet hun ut av landet, for meg er det helt uforståelig. Jeg tror det er noe som er uforståelig for de aller fleste her i landet. Men hvis vi nå kanskje skal bevege oss videre til neste tema, og før vi gjør det så igjen så bare gjentar jeg det, ser vi kommet flere til som ser på. Hvis det er noen som har lyst til å komme inn med noen kommentarer underveis, gjør det gjerne skriftlig på eventsida. Prøv å følge med på Facebook og Twitter også hvis det er noe der. Men hvis du gir meg et hint på eventsida, så kan vi også prøve å invitere deg inn i selve samtalen, sånn at du kan kommentere eller argumentere eller spørre om noe av det vi sier. Hvis vi nå på en måte beveger oss litt grann bakover i tid, ikke mange dager, men noen få dager bakover i tid, så vi jo at det av regjeringen, med en litt overraskende støtte fra Venstre, må det være lov til å si, har gått inn for å legge ned statlige arbeidsplasser i Tromsø og i Vadsø, eller hva det var, jeg blir litt i tvil. Vadsø. Ja, Vadsø. Og vil flytte til Bergen og Oslo. Du har jo reagert ganske kraftig på dette, og jeg må bare innrømme at jeg er ganske glad for at du har reagert. Kan du fortelle litt om, altså, hva var egentlig som skjedde her? For vi trodde jo at dette her var berget, altså Venstre hadde jo i komiteen sagt at de ikke skulle være med på denne nedleggingen. Ja, så det er jo direktoratet for økonomistyring, det som vi her snakker om, og de er jo spredt på 8 forskjellige steder rundt omkring i landet. Og så har det vært et forslag fra ledelsen i direktoratet at man skal slå sammen og sentralisere disse her, sånn at man sitter igjen med 3 forskjellige steder. Og det er da Oslo, Trondheim og Stavanger som da skal bli de siste. Da legger man ned i Hamar og Drammen og Tromsø og Vadsø og så videre. Og veldig mange arbeidsplasser vi snakker om her, 139 arbeidsplasser. Så det er nesten en femtedel av det som den store flytting av arbeidsplasser fra Oslo rundt omkring i landet var. Altså en femtedel av det totale antallet der, cirka. Så det er en kjempestor sak. Og så hvis man ser på begrunnelsen for dette her, så er det en rapport som ligger til grunn. Jeg har vært i kontakt med de folka som jobber med dette her i Tromsø, altså de ansatte på direktoratet i Tromsø-avdelingen. Og de ga meg da tilgang til rapporten som var utgangspunktet for at man skal legge ned alle disse små stedene. Og de ønsker jo effektivisere bra, og også de ansatte i Vadsø og i Tromsø er enige i de vurderingene og mulighetene for å effektivisere. Men så når det kom til plassering av disse stedene, hvor man skulle samle dem, og hvordan man skulle måtte lokalisere det, så viser det seg jo, og det sjekket etterpå, at det, på en måte de mellomlederne i direktoratet, de bor da tilfeldigvis da i Oslo, Trondheim og Stavanger. Og begrunnelsen for at akkurat disse byene her ble valgt er fraværende i dokumentet. Så det var jo grunnen til at både altså hele spektret SV, Arbeiderpartiet, Senterpartiet, KrF og Venstre mente at det her var jo helt meningsløst å begynne å vedta dette her i statsbudsjettet med en så dårlig prosess. Så på fredagen når dette skulle vedtas, så skifter Venstre standpunkt i salen. Altså, de har ikke gitt beskjed til noen av oss andre om at de skulle endre strategi. Plutselig så stemmer den bare noe annet. Og vips,
så får da de ansatte rundt omkring, der iblant i Troms og Vatse, beskjeden om at de skal legges ned de stillingene der. Så det her er liksom, det er enda en ting å være sur på, men det er jo rett og slett en idiotisk beslutning. Som jeg fatter og begriper ikke hvorfor Venstre lot seg presse til å være med på. Kanskje de får noe igjen for det? Hvem vet? Her kan man bare spekulere fritt. Ja, for det er jo ganske forunderlig. Altså, det er klart, for det første så angår det jo de menneskene som jobber her, og som da på en måte først har fått beskjed om at det skulle legges ned, og så har de på en måte trodd at ting gikk i orden, for det var en veldig tydelig innstilling fra Stortingskomiteen, og så har du da at Venstre snur i Stortinget. Det er klart, vi kan spekulere i det vi og det brede her om hva som er grunn til at dette skjer, men det som er faktum er at regjeringen med støtte fra Venstre har startet en sentralisering av Norge. Så kan man jo da tenke, da får jo jeg sånn litt sånn, litt sånn angst med tanke på hva som skal skje med kommunereform og de tingene der. Og da tenkte jeg, vi kunne snakke litt om kommunereform, Torgeir, men jeg tenkte først kanskje jeg skulle utfordre deg på å si noen ord med, hvordan har du opplevd dette her, Anne? Nå har du jo sutt på Stortinget, du har vært innvalgt 9. september, det var vel en gang i oktober, det var samling. Jeg vil tro det har vært på en måte en ganske intens tid. Altså, føler du at du har høy over vattnet og får gjort den jobben vi som stemte på deg vil at du skal gjøre der, eller går det fremdeles å vasse på grunnen og prøve å forstå hva som skjer? Det er jo, jeg tror det er uendelig hvor mye man kan gjøre i en sånn jobb som det der. Og det er jo så mange saker som jeg prøver å involvere meg i, og samtidig så vet jeg det. Enda flere saker som jeg ikke får involvert med inn i. Så er det mange ting jeg burde ha gjort, mange dårlige samvittigheter, burde liksom informert bedre, burde vært mer på forskjellige arrangementer rundt omkring. Men i det store og det hele, så synes jeg det har vært ekstremt intenst, veldig lærerikt, masse muligheter. Jeg har prioritert å liksom sette meg mest mulig inn i stortingsarbeidet, og liksom bare få det inn under huden, og det føler jeg at jeg har fått til. Og jeg ser, og så har jo min strategi vært at jeg skal bruke høsten til å liksom forstå mest mulig, og skal bruke våren på å reise mye, og fremme masse forslag. Og så når vi begynner, kommer til høsten og sånn, skal vi virkelig begynne å smelle i vei. Og så går vi jo inn i et nytt valg, og så har en slags sånn strategi for tida fremover. Men jeg ser mange muligheter her for både Nord-Norge-prosjektet vårt, men også for utdanningsfeltet og for næringsprosjektet. Så ja, jeg vet ikke om det gir noe sånn sens. Det er veldig mye artig her. Hvis det er en ting jeg kanskje savner, det er at folk kommer med gode forslag, eller at de... Altså, jeg tenker jo at jeg er en hånd fra nord til Stortinget. Og jeg kunne tenke meg at folk i større grad liksom tok i bruk den hånda, brakte problemer eller utfordringer eller gode ideer til meg, og som jeg kunne ta i bruk. Men jeg tenker jeg skal gjøre noen fremstøt fremover, som både overfor medlemmer og også overfor andre, som gjør at vi kan få til et enda større samarbeid, at det blir mer en sånn her, det blir mer en portal for folk i Troms. Torgeir Knag Fylkesnes, den store portalen for folk i Troms. Det tror jeg er et veldig viktig og godt utgangspunkt, altså at du representerer ikke bare deg selv på tinget, du representerer hele fylket og alle oss som bor der, og da er det også at vi på en måte i lag må også komme noen av de sakene og de innspillene som du skal jobbe. En del ting gir seg selv, andre ting må på en måte jobbes frem, og det må vi gjøre i dag. Da tenkte jeg at vi skal gå på noen av de spørsmålene som var, fordi at vi fikk en del spørsmål eller før på en måte selve hangouten begynte, at vi skulle ta opp noen av de her nå. Og så igjen, bare gjenta det, hvis det er noen som har lyst til å være med i samtalen, si ifra Facebook, Twitter, på eventsiden, på Google+. Så skal jeg prøve å invitere dere inn, så kan dere få komme deres kommentarer og deres ideer. Men jeg tenkte vi skulle begynne med et spørsmål her fra Jon Martslik, som
spør her, altså, at, siden det er sjakkfeber nå, så hvordan er tankene om sjakk i skolen? Er det noe ønskelig? Har vi opplysninger nok på hva dette vil medføre? Vi vet i hvert fall at det er blitt praksis i India, og så står det her jo at Høyre er med. Har du noen kommentarer til sjakk i skolen, Torger? Altså, jeg hadde jo sjakk i valgfag på Grønåsen skole i 80-tallet, blir det vel. Og den gamle TIL-spilleren Truls Jensen, som også var min mattelærer, han var læreren vår på det. Jeg har jo troen på sjakk. Eller generelt, det er jo mye relevant. Liksom, sjakken inneholder både taktikk, strategier, det er mye regning der. Du må tenke hurtig, du må være konsentrert. Det er veldig mange sånne skills i sjakken som er veldig relevant, men også veldig, veldig artige å bruke skolen til. Så, og valgfag i skolen, som SV fikk gjeninnført i løpet av våre 8 år, er jo tanken der ikke at det skal være et avbrekk, men at det skal også være kunne koblet på andre altså, fag som man allerede har i skolen. Etter det kan være kunstneriske ting, eller det kan være for eksempel astronomi for eksempel kunne vært interessant for å gi en ekstra dimensjon til fysikken og så videre. Så jeg synes absolutt sjakk kan være et interessant opplegg. Jeg synes absolutt Tromsø-skolen burde vurdere sjakk, noe som vi skal være vertsby for det store OL-arrangementet. Så det er en kul idé. Da er vi enige om det. Jeg synes jo også sjakk er kult, selv om jeg aldri har blitt spesielt god. Jeg har for min blanding av sorg og glede oppdaget at jeg faktisk nå må konsentrere meg ganske hardt for å ikke bli totalt utklasset av de andre to sønnene mine på 8 og 9 år, som jo da har lært sjakk på i skolen, og som i hvert fall den eldste nå deltar i sjakkturneringer og sånt, og jeg antar det ikke så veldig mye lenger jeg i det hele tatt har noe som helst mulighet til å kunne hold my own i møte med han når det gjelder sjakk. På Facebook-siden din, Torger, så spør han Christian Thorsæter, han skriver: er i Barcelona og får ikke deltatt, men ta gjerne en kjapp gjennomgang av personvern, prinsipper og veien videre. Hva bør yttergrenser for overvåking? Finnes det i verste fall noe vi ikke kan tillate oss? Hva jeg mener, skriver han, debatten bør starte der, ikke med hvorvidt den siste skandalen er et overtramp. Det kan jo også, altså, i samme fart å si litt om hva som skjer rundt DLD, altså datalagringsdirektivet i Stortinget. Nå fikk vi jo beskjed at generaladvokaten i EU mener at hele direktivet er ulovlig. Og med et stortingsflertall av Høyre og Arbeiderpartiet som vanligvis er veldig lydhør for hva som skjer i EU, har vi noe håp eller tro på at vi faktisk kan få stoppet innføringen av datalagringsdirektivet i Norge? Ja, det er jo et omfattende spørsmål. Altså, personvern begynner jo å bli, altså etter hvert som vi tar våre digitale spor eller våre digitale skygger begynner jo nå å bli ganske så komplett. Altså, vi legger jo fra spor hele tiden. Vi har alltid, stort sett alle har alltid et eller annet, en eller annen datamaskin som er koblet på et eller annet nett på seg hele døgnet. Vi driver på, og mye av tiden vår og mye av interessene våre er nå ute på nettet. Det er veldig lett for Google og Facebook å vite. For eksempel, jeg vet at Google kan avdekke om folk er gravide før de vet det selv. Og det er fordi at de har funnet ut på en måte et slags form for mønster, i handlingsmønster for kvinner som er gravide. Hva de kan søke på, hva de ser på, og så videre. Som gjør at man kan allerede rett og slett gjennom big analyse av store data og handlingsmønster si at du er gravid. Og lignende type i politiet snakker man om at man kan man snakker om pre-crime, at man kan avdekke kriminalitet før det skjer, fordi at man kan også se på mønster. Sånn at vi kommer til et sånt punkt der det er så mye data om oss at vi er beyond disse her på en måte Lund-kommisjon og avlytting av rom og den type ting. Vi er langt forbi det. Vi er egentlig langt forbi datalagringsdirektivdebatten også. Vi er egentlig inne i en helt ny sånn tid. Det spørsmålet, tror jeg, er mer hvordan skal vi ha kontroll over egne persondata, mer enn hvordan folk kan bruke det. Så vi legger jo persondata gladelig ut selv på nettet. Masse av det offentlige også, Twitter og Facebook og så videre. Så
Jeg tror at vi må nok få en, vi SV har jo foreslått en overvåkningskommisjon. Det tror jeg er en god idé. Der vi både ser på den offentlige overvåkningen som skjer, men også den private overvåkningen som skjer. Og så tror jeg vi må utvikle noen regler for hvordan du selv skal ha kontroll over personlig informasjon. I partiprogrammet til SV så står det jo at alt det offentlige vet om det skal du vite selv. Så hvis for eksempel noen inne i legejournalen din, eller hvis noen som har åpnet skatteregistret og så videre, så får du vite om det da. En lignende type ordning kunne man jo forestille seg på sikt, også i når det gjelder private selskaper. Så jeg vet ikke, det er en omfattende diskusjon, men at i morgen, for alle som er her, i morgen så skal Venstre og SV kjøre en offensiv på datalagringsdirektivet i spørretimen. Så det hagler inn med spørsmål til ministeren på datalagringsdirektivet og veien videre for det. Så der kan man virkelig følge med. Så rundt klokka, jeg vil tippe rundt klokka 11, kvart over 12, så smell i gang. Så da går dere bare inn på stortinget.no, så får dere streama det hvis dere har lyst til å få det spesielt med på det. Dette her med personvern og datalagring er blitt et alvorlig og vanskelig spørsmål. For en ting er sånn at vi gir fra oss data gjennom hvordan vi agerer på nettet, på Facebook, men også når vi søker på Google og hvert mulig sånt. Og så er det, hva kan vi gjøre i Norge? Altså når Google sine serverer ligger i Irland, eller Sverige, eller USA, altså hvordan, så blir det veldig vanskelig å lovregulere dette her fra norsk side. Når vi i tillegg da vet at svenskene er jo noen av de verste til å overvåke gjennom det som heter FRA-lagen, som gir Forsvarets radioanstalt, mener det heter, jeg kan ikke huske navnet feil, Forsvarets radioanstalt, tror jeg det heter, anledning til å overvåke all internettrafikk som krysser de svenske grensene, og vi vet at 80% av norsk internettrafikk faktisk går via Sverige, så betyr det jo at det er helt vanvittige mengder informasjon som er der ute, og som kan brukes sånn. Det var en artikkel jeg las her om dagen, jeg har ikke sjekket bakgrunnen, jeg skal ikke gå god for sannhetsgehalten i det, men der var det en som skulle søke etter en fjernstyrt bil til remote control car, som han skulle kjøpe til sønnen sin i en bursdagsgave. Og så hadde Google autocomplete da han begynte å skrive remote control, så han skrev Google autocomplete fylte inn bomb. Og så hadde han ute pengsel og bare trøkt på enter og søkt om det. Og ifølge det av fyren da, så har etter det så har han mistet jobben, han har store problemer med på en måte at han føler at han er svartelista i veldig mange sammenheng. Om det er sant eller ikke, det vet jeg ikke, men det sier noe om altså, hvor fantastisk omfattende den overvåkingen som foregår nå er. Og jeg er litt sånn i tvil faktisk her om det er stat og politikk som er løsninger på denne type problemer. Jeg tror nok at vi må ende opp i på en måte en situasjon der vi tar ansvar for våre egne data selv. Altså, vi må lage lokalt og gjøre det på en måte tilgjengelig på de måtene vi vil. Så lenge vi overlater Google og lager alle dataene våre, vi overlater Facebook og lager alle dataene våre, så vil vi aldri i hvert fall kunne være trygg på at ikke noen med, jeg skal ikke si onde hensikter, men med altså fortjeneste hensikter eller hensikter som kan være moralsk riktig der og da, men som får noen konsekvenser i ettertid, tar i bruk de data på et eller annet vis. Altså, jeg lurer på at dette er faktisk et av de områdene der jeg begynner å bli følge private initiativ og har lite tro på statlig, at staten kan gjøre noe nettopp fordi at dette går over alle grenser, og at det er ingen som har muligheten til å gjøre noe med det. Men da, Torgeir, vi sa jo at vi skulle diskutere norsk politikk så generelt, altså tida går her fort igjen, bare hvis det er noen av dere som ser på som har lyst til å delta i samtalen, gi meg et hint, så inviterer dere inn i samtalen, så kan det komme deres argumenter eller deres spørsmål og kommentarer til det vi har snakket om her nå direkte, mens alle de andre ser på. Men kanskje du kan kort, Torgeir, nå, si noe om altså, hvordan du opplevde altså, den første perioden med ny regjering. Altså, hva slags retning går Norge i? Hvor mange av alle de fæle spådommene våre kommer til å slå til?
hvor kommer de til å lykkes med sine ting, hvor kommer de til å mislykkes, altså se litt i glasskula for oss før vi avslutter i dag. Ja, jeg kan si fire områder som kanskje illustrerer ganske bra. For det første så snakker den nye regjeringen veldig stort om at vi har et problem i Norge med en todelt økonomi, altså at vi har en sånn oljebasert økonomi som har i seg å kunne ødelegge fastlandsnæringen. Fordi at veldig mye av norske investeringer går der, inntektene er store, og det driver opp kostnadsnivået, og ikke minst vi blir en mer oljebasert økonomi. Så den nye regjeringen er veldig opptatt av å si at ja, dette er veldig alvorlig. Og så gjør de det motsatte av det de skal gjøre for å løse det problemet. Altså det vi burde gjøre er jo selvfølgelig altså snu investeringer fra investering i oljebasert økonomi til overgang til en annen type økonomi. Men de gjør da det motsatte. Og olje så gjør det egentlig... Men kan jeg få bryte inn her? Var det ikke sånn i dag at FRP i dag argumenterte for at vi skulle øke mineraloljeavgifter, mens det var våre tidligere kompiser i Senterpartiet som argumentert mot det. Ja, i Dagsnytt 18 så var det jo akkurat det som skjedde, og det var jo en... Venstre fikk jo gjennomslag for den mineraloljeavgiften, så det er jo veldig mot FRP sin opprinnelige politikk, så det var en skikkelig stor kamel som FRP måtte svelge. Men det som er interessant med FRP er at når de først har akseptert en annen politikk, så svelger de med glede og tar gjerne og stiller opp i debatten og sier om det her vi får, og står lojalt bak forslaget. Så det er sånn er det. Det andre, en annen viktig utviklingstrend som vi ser, det er på næringsfeltet generelt. Vi har lange tradisjoner i Norge for at vi har hatt en såkalt næringsrettet tiltak for å få løft i enkeltnæringer. Og det kan være mange forskjellige typer tiltak. Men for eksempel at man har tiltak i fiskerinæringen for å styrke kystflåten, eller det for å styrke føring og så videre av forskjellige typer produkter, for å gi det ekstra løft for at vi ønsker å fremme deler av næring. Eller at man har gått inn for eksempel på oppdrag med teknologistøtte, deler av landbruket for å fremme økologisk landbruk, eller det har vært i for eksempel på når det gjelder vindmølle, de investeringene som har skjedd der, og så videre, som har fått en støtte. Så man har gått inn strategisk. Den nye regjeringen, det de ser for seg, det er at man skal redusere den type direkte investeringer. Og i stedet for å gå over til det som man kan kalle en form for sånn næringsnøytralitet. Altså at staten driver ikke på å fremme noen som helst spesiell næring, men at de overlater dette her til skatte- og avgiftssystemet. Så de tar å redusere formueskatten og fjerne arveavgiften. Sånn at, og så reduserer de næringsrettede tiltakene, som regionutvikling og så videre. Og så er ideen at når bedriftseierne eller folk med penger får litt mer, eller ikke trenger å betale så mye skatt, så skal de bruke den skatten på å investere i næringsliv og innovasjon og forskning og så videre. Og det er jo ingen store holdepunkter for vil skje. Det er ingen økonomer som mener at dette vil skje, men Høyre og FRP har veldig sterk tro på at næringsnøytralitet er veien å gå. Så det er noe som har veldig sterke slagsider i nord. Jeg skal ikke gå så videre inn på det, jeg tror jeg snakker huden full, i hvert fall mange av dere, om de negative konsekvensene det har. Så utdanning. Den store trenden der er jo at, her er jeg veldig usikker på hva jeg skal si, for den store trenden der er at regjeringen legger opp til at man skal øke karakterer som grunnlag for å utvikle skolen, øke konkurransen mellom skolene som grunnlag for å utvikle bedre skoler, og også tilføre flere privatskoler. Men så ser vi at det er veldig uklare signaler regjeringen sender ut. De er ikke så opptatt av karakterer lenger. De har havnet i regjering, de har fått departementet, de har kanskje fått litt fornuftig i skolten. Så de er ikke så opptatt av karakterer lenger, de er ikke så opptatt av privatskoler lenger, og de er ikke så opptatt av offentliggjøring av resultater som du kan få rangering mellom skoler lenger.
Jeg vet, jeg må helt klart innrømme at jeg aner ikke hvor de egentlig står nå. Men de begynner å nærme seg vår politikk, for å si det sånn. Det er enda et stykke, stykke å gå. De skal jo fjerne frukt og grønt og kulturskoletimer og den type ting som skaper en mye, mye mer sammensatt hverdag. Men der er det en del ting som skjer. Så er det på helsefeltet, der har de jo, der ønsker de jo en utvikling der private skal i større grad ta ansvar for folks behandling. Og de har også, de ønsker jo også å legge ned de, ideen er at de skal begynne, starte en prosess som skal lede frem til en nedleggelse av de regionale helseforetakene. Hvordan det helsetjenesten der ser ut, en litt mer prioritisert helsetjeneste, kanskje mer sentralisert, for vi kjenner jo hvordan Høyre vil legge om helsetjenesten. Det kommer antageligvis til å bli at du legger ned de regionale aktørene, så får du en veldig sterk konsentrering i Oslo. Det er fortsatt ingen som helt vet hvordan det vil se ut. Og hvordan, hva satsing de har på primærhelsetjeneste, på forebygging, den type ting som er liksom det som avgjør hva type kapasitet helsetjenesten vil få på sikt, det vet, der har de ikke gitt noen spesielle signaler. Så der er det veldig spennende, så jeg tror det, de første store sånn, prioritiseringsfremstøtene kommer nok til å skje på helsefeltet, tippet av de store områdene. Så, ja. Altså det, jeg synes ikke det er så veldig spesifikke smådommene dine. Det blir vanskelig å ta deg på dette her, Anne, hvis det ikke går sånn som du nå har sagt, Torge. Nå har vi brukt den halvtimen som vi i utgangspunktet sa vi skulle bruke. Har du noe bevinget sluttord som, før vi avslutter for i dag? Jeg tenker oppfordring til folk om å ta seg en skikkelig god ferie i jula. jula, det er fort, fort er det jævlig, i hvert fall min erfaring er at jula er stress, og det er ofte man tenker å liksom, ja, kanskje gjøre litt jobb i løpet av jula, et eller annet sånt. Men i dag så hadde jeg en prat med Audun Lysbakken, og hans klare råd til meg var, Torger, ta deg ordentlig 2 ukers ferie, og derfor er mitt råd til alle dere der ute, ta dere skikkelig ferie, ta og kobl helt ut i jula, tenk stort på ting, slapp av, og så tar vi bare, så gjør vi oss klar til, til ny vår. Og da tenker jeg at da skal den store, ja, da skal vi virkelig begynne å pace på med prosjektet. Ja, da håper jeg også at alle som har muligheten til det faktisk tar seg ordentlig fri i jula. Da gjenstår det bare å takke dere som har sett på. Kom gjerne med innspill til han Torgeir hvis dere har noe. Han blir direkte lykkelig over å bli kontaktet. Enklasse for mange er kanskje bare å ta en kontakt på Facebook, men send en e-post. Du finner e-postadressen på stortinget.no. Eller gå og ta kontakt med ditt lokale SV-lag. Det er mange gode og dyktige SV-ere rundt omkring som kan bidra til å få fram gode saker. Det var alt for denne gangen. Tusen takk for samtalen, Torger. Takk for dere som sa. Takk for alle spørsmål og kommentarer. Og så en liten avbrytelse her. Jeg vil bare si Paul Julius. Veldig bra. Altså, det her er jo ikke første gang Paul Julius gjør det her. Han har hatt noe, egentlig. Han kjørte Paul Julius TV nå i hele høst. Jeg tror det her er akkurat det er helt riktig måte å jobbe på. Så en spesiell god jul til deg, Paul Julius. Og så bra at du kjører på, og det har den energien du har. Det betyr masse i SV. Tusen takk, og god kveld alle sammen.